denne på. Ja. Takk for invitasjonen. Jeg har en murstein av talekort, og så har jeg en halvtime. Så hvis dere merker at jeg spider veldig opp, så det som å være I retten når du ser dommerens strenge blikk kommer. Så, men jeg skal I hvert fall prøve å komme gjennom mesteparten av de tingene som jeg tenker at det viktig at jeg fordelt med dere. Ja, jeg kan starte litt og si noe litt først før jeg kommer inn på min bakgrunn. Den oppgaven som dere satt til å forvalte der dere jobber, det noe av det viktigste oppgaven man kan ha I et samfunn for å hjelpe barn til å få et godt eller en god barndom, men også for å kunne fungere I et samfunn senere. Utdanningen det en av de viktigste faktorene vi har for å forebygge utenforskap. Samtidig som hvis man ikke klarer det, hvis man ikke får til skolen, så det en stor driver for å oppleve utenforskap. For mange barn I Norge I dag, selv om vi har et land som egentlig rik på ressurser, så det for mange barn som ikke får utnyttet til sitt fulle potensial. Og det jo en floskel for så vidt, men at kostnadene ved at barn faller ut, både for så vidt når de barn, men særlig når de blir voksne, det koster enorme summer. Så jeg må si at jeg undres over, ikke bare på dette feltet, men på veldig mange andre felt som dreier seg om å ha ikke bare tidlig innsats, men god tidlig innsats. At ikke politikere mer opptatt av de pengene man bruker da, fordi det koster så enormt mye bare 5 til 10 år senere. Det var en som sa litt flåste til meg på jobben her en dag. Kanskje politikerne skulle gå på 10-årsvalg. Da hadde vi fått de gode, lange prosessene. Så det kan vi jo være med på å bestemme en gang senere. Det blir ikke dette året her. Men I hvert fall mitt ståsted jo at den beste samfunnsmessige investeringen vi kan gjøre, det jo å sørge for at barn klarer seg godt gjennom skolen, og at de godt rustet til voksenlivet. De barna som trenger ekstra tilrettelegging, det stiller store krav til systemene, og det gjør at vi hele tiden må lene oss fremover for å se hvordan skal vi for dette enkelte barn prøve å tilpasse sånn at vedkommende selv med de utfordringer de har, klarer å leve det gode livet senere. Litt om min bakgrunn. Jeg har jo da vært egentlig det mesteparten av mitt yrkesaktive liv som statsadvokat I et veldig stort statsadvokatdistrikt. Så jeg har jo vært gjennom 15 år med veldig, veldig mange straffesaker, og jeg hadde også en periode med veldig mye ansvar for ungdom som begikk kriminalitet, men også har jeg jo vært borti voksne som har begått kriminalitet. Og jeg kan si dere det én fellesnevner for de ungdommene som jeg har møtt I retten, eller de voksne som da har hatt et langt liv som karrierekriminell. Det ikke en eneste jeg har møtt, bortsett fra en. Et unntak, og han husker jeg godt. Men alle andre, ingen har mestret skolen. Ingen. Og hvis jeg skal si noen sånne tegn, for du går gjennom en del rapporter da, I retten for å se når var det denne skjevutviklingen begynte, det greit å vite, de faller av, litt forenklet, mellom 4. og 5. Trinn. Bare så dere vet det. Da det tydeligvis et byks. Dette kan ikke jeg så mye om. Jeg opplever det kanskje litt med egne barn, men det et lite byks opp. Det må dere være bevisst på. Der faller de av, og de hekter seg aldri på igjen. Det som min bekymring når jeg også har sett disse sakene, som koster så veldig mye for den enkelte, men også for samfunnet, det at mange av disse barna, de mangler foresatte som oss, som henger på, og krever og krever og krever og passer på at det blir et godt innhold av undervisningen, eller at skolen faktisk henviser til PPT. De mangler de foreldrene, de bare står på siden og har kanskje selv også slitt med læring, og det hvert fall mitt inntrykk at dette går I arv. Så det som på en måte mitt hovedbudskap til dere her I dag, at vi må ha et system I skolen, og I PPT som gjør at elever får god hjelp helt uavhengig av hvem foreldrene Og sånn det ikke I dag. Jeg kan da bare kort nevne at han som da hadde begått alvorlig kriminalitet og som ikke hadde hatt problem på skolen, han var faktisk doktorgradsstipendiat I fysikk.
Men han hadde i tillegg noen diagnoser som gjorde at han strevde litt med sin måte å følge lover og regler på. Men han husker jeg godt, fordi at han skilte seg veldig ut. Ja. Jeg tenkte jeg skulle si litt om menneskerettighetene. Når jeg har vært i retten tidligere, og for så vidt også noen etter at jeg ble barneombud, så er det ganske interessant når man begynner å snakke om menneskerettigheter, så ser du at det går en sånn litt sånn skygge foran øynene på mange, fordi at det blir diffust og lite konkret. Men det betyr ikke at ikke menneskerettigheten er viktig, og at det er viktig at vi går konkret inn i hva betyr det for oss i den myndighetsutøvelsen som både staten gjør, men også som kommunene gjør. Og i dag tror jeg at det vil falle en ny dom i Strasbourg som skal vurdere om Norge har brutt menneskerettighetene i barnevernssaker. Så du kan si at det er i hvert fall noe av det positive som har kommet ut av disse avgjørelsene, det er om ikke annet at en økt bevissthet, tror jeg, hos mange som bestemmer i dette landet, om at det er noen rettslige skranker der. Det er ikke bare en festtale om likhet og rettigheter, men at det er artikler og bestemmelser med et reelt innhold som setter tydelige krav til myndighetene i det enkelte landet. Og det gjør de også på dette området her, og det skal jeg kort komme litt innom. Det er da slik at menneskerettighetene som gjelder for voksne, de gjelder også for barn, bare så det er sagt. Men så har man da valgt å lage en egen konvensjon som bare gjelder barn, under en erkjennelse eller etter en erkjennelse om at barn trenger en særskilt beskyttelse på grunn av sin sårbare stilling. Konvensjonen bygger på at barn ikke lenger er et eierskap hos sine foreldre, men at barna er et selvstendig rettslig individ med selvstendige rettigheter og med krav til hvilken utvikling de skal ha. Det at barnekonvensjonen har rettigheter om opplæring, det innebærer at staten har et overordnet rettslig ansvar for de kommunale tjenestene. Dette sier jeg gang på gang på barnevern, det gjelder også på feltet deres. Det er viktig å ha med seg. Det er et todelt ansvar. Staten må, i kraft av disse konvensjonsbestemmelsene, lage lover og regler som sikrer at barna får den hjelpen de trenger, uavhengig hvor de bor. Og det er derfor viktig at staten er bevisst hvilke styringsverktøy de har, enten mellom lovgivning eller med bevilgninger. Og så er det viktig å huske at konvensjonen de blander seg ikke opp i hvordan vi velger å organisere oss. At vi i Norge velger å ha barnevern, skole, helse i sånne søyler, det er ingen som bryr seg om. Det gjør vi fritt, som vi vil. Det betyr er at hvis et barn har behov for hjelp på tvers av sektor, og sektorene ikke samarbeider godt, kanskje fordi vi ikke har gode systemer for å lage et sånt samarbeid, så kan det bli brudd på de rettighetene barna har etter konvensjonen. Det er et fokus vi har stor fokus på nå for barnevern og helse, men jeg tror det er særlig også viktig her at dere vet noe om at det, hvis Norge skulle komme da, i en situasjon hvor man må bereise et søksmål, og staten Norge skal vurdere hvilket ansvar de har, så er det ingen som bryr seg om det, hvor de sier at for eksempel, nei, men dette er en kommunal oppgave, eller dette er sånn og sånn. Det er det ingen som bryr seg så mye om. Ja. Selv om barnekonvensjonen da er at det er staten som egentlig er det rettssubjektet som står ansvarlig i forhold til konvensjonen, så vet dere at barnekonvensjonen er gjort til norsk lov, og det betyr også at de enkelte som jobber i kommunene er bundet av barnekonvensjonen. Så det vil si at barnekonvensjonens bestemmelser, de gjelder som norsk lov og skal følges, og er på en måte en førende, kaller vi rettskilde, når man skal finne ut av hva man skal gjøre i den enkelte kommune. Og da må man vite litt hva som ligger i disse rettighetene. Så det er altså et delt ansvar mellom stat og kommune. Jeg skal bare kort nevne noen av artiklene, og jeg skjønner at dere har hatt litt jus allerede i dag, både fra Slottet og forskjellige steder. Så jeg skal ikke gå veldig i detalj på disse artiklene, men bare minne om at de finnes og hva de går ut på. Dette er retten til utdanning. Artikkel 28 krever at alle har rett til utdanning. Men barnekomiteen er klar på at utdanning ikke bare er et spørsmål om tilgang, men et spørsmål om innhold. Og det er jo det mange av dere har ansvaret for. Artikkel 29 slår fast at barn har rett på utdanning som hjelper dem til å utvikle sitt fulle potensial.
Og det stiller jo også krav til kvaliteten. For de av dere som ikke vet hva barnekomiteen er, så det jo da det en komité som opprettet av FN, som har ansvaret for å følge med på de landene som bundet av konvensjonen, og følge med på om de faktisk følger de forpliktelser de har påtatt seg. Og de skal si noe, de sier ofte noe til landet, hvordan skal vi forstå forpliktelsene? Og dette gjør de i generelle kommentarer som de melder tilbake. Og de sier også der noe om hva vi trenger å jobbe med videre til neste gang vi skal rapportere. Og de sier, denne barnekomiteen sier ofte noe om hva formålet med utdanningen er, og konkretiserer det nærmere, slik at vi får bedre signaler fra det internasjonale systemet. Ja, jeg tror jeg hopper over det. Retten til utdanning henger uløselig sammen med andre litt mer generelle prinsipper i barnekonvensjonen. For det første er det artikkel 3, barnets rett til at han eller hennes beste skal være et grunnleggende hensyn. Det har dere sikkert hørt mange ganger før. Dette er et barnets beste vurderinger. De har kommet for fullt inn i domstolene. Første gang jeg var i domstolene, så var det et begrep vi ikke brukte det helt tatt. Men her har Høyesterett vært kjempeflinke til å si at de opphever underrettsdommer hvis man ikke har en barnets beste vurdering. Vi har fortsatt litt vei å gå i forvaltningen, fordi vi ikke har det samme styringssystemet, tenker jeg. Men det er viktig at barnets beste skal alltid være førende for de avgjørelser som treffes ute i forvaltningen, uansett på hvilket forvaltningsnivå det er. Og det skriver også da krav til hva slags utdanning og hvordan undervisningen gis. Det barnekomiteen har sagt til Norge er at utdanningen for at den skal være til barnets beste, eller for at undervisningen skal være til barnets beste, så må vi ha godt utdannede lærere og fagfolk. Vi må ha et barnevennlig miljø der undervisningen gis, og vi må ha hensiktsmessig læringsformer som er tilpasset barn og deres behov. Så er det artikkel 12, retten til å bli hørt. Her er det dessverre en lang vei å gå fortsatt når det gjelder undervisning. Det er altså viktig å erkjenne at barnet skal ikke høres bare for å høres. Hvorfor skal barnet høres? Jo, barnet skal høres fordi barnet sitter på viktig informasjon. Hvis et barn trenger tilpasset opplæring eller trenger noe særskilt tiltak, så må man jo snakke med barnet om hvordan barnet får best læringsutbytte. Hvordan synes du fungerer å være på liten gruppe? Hvordan er det å være i klassen? Hvordan skal vi jonglere dette best mulig for deg? Det er det jo barnet som er nærmest å mene noe om. Så barnet må inn og være med på både planleggingen, gjennomføringen og evalueringen av det undervisningstilbudet som gis. Så er det artikkel 6, som er retten til liv og utvikling. Det er det sentrale formålet med utdanningen, er nettopp at barnet skal få utvikle personlighet og talenter og evner så langt det er mulig. Og det vi vet at hvis ikke utdanningen gjør det, så kan jo for så vidt skoleløpet være direkte skadelig. Jeg hører jo mange som sier at jeg hadde et vanskelig liv, for jeg hadde det innmari vanskelig på skolen. Jeg bærer det med meg fortsatt. Da har jo den undervisningen, eller det miljøet på skolen, vært skadelig. Så til artikkel 2, retten til ikke-diskriminering. Det er også en veldig viktig artikkel. Den gjelder alle, uavhengig av funksjonsevne og læringsvansker. Det betyr at retten til utdanning den skal realiseres uten diskriminering av noe slag. Og at elever som har særskilte behov, da plikter vi å strekke oss ekstra langt. Barnekomiteen har understreket at diskriminering ikke bare handlet om en benektet adgang, men at det også er et brudd på artikkel 29 om man når sitt fulle potensial hvis vi ikke gir god nok undervisning. Disse artiklene er liksom ikke noe som står på valg. De ligger der, og de må implementeres både i systemene og i den daglige driften ute i kommunene. Så tenkte jeg skulle si litt om historikken og dagens situasjon. For de av dere som da jobber med dette feltet, så må det jo være det er i hvert fall en tidsepoke nå hvor det skjer noe. Så får vi jo se hva resultatet blir, men det er i hvert fall et tog som har begynt å bevege seg fra en lamperrong. Og jeg regner med at mange av dere kjenner til at det forrige barneombudet kom med en rapport i 2017 som het Uten mål og mening, hvor man gikk gjennom for å se hva slags spesialundervisning blir gitt rundt om i Norge. For å si det sånn, oppsummeringsvis, vi kom til at den undervisningen som blir gitt er ikke til barnets beste. Og at potensialet til elevene blir ikke fullt nok utnyttet.
Liten parentes, når jeg ute og snakker, så var det en sentral politiker en gang i en kommune som sa at du bare opptatt av det negative. Og så sa jeg, ja, det min rolle. Så hvis dere synes at jeg veldig negativ, så det rett og slett, man trenger ikke noe barneombud hvis alt bra. Så mitt fokus at vi må ta tak i det som utfordrende. Det vi fant her var at det mangel på kompetanse hos de som ga spesialundervisningen. Elevene opplevde å få vikarer eller assistenter som ikke kunne det faget de skulle undervise i. Og her har vi et sitat fra en gutt som hadde dysleksi, og som han selv sa, et lite snev av det og det. Og dette en gutt som vi skjønner har behov for spesialpedagogisk hjelp, uten at han fikk det. Så det et annet funn vi har, det at elevene opplevde lavt læringstrykk. Det viste seg både med lave forventninger og at undervisningen ble lagt for lavt. Og dette sitatet her, nå vet jeg ikke om det går litt fort her, ja nå skal vi se her. Dette styrer jeg jo ikke selv, så det litt sånn, ja det hadde vært verre hvis jeg hadde styrt det, for å si det sånn, da hadde det ikke gått. Men i dette sitatet her, så ser dere at flere gutter eller barn opplevde at den ble lagt alt for lavt. Og som han sier, han ene sa at de kunne navne på dyr i Afrika og telle. Jeg tenkte at det ville han ikke komme seg veldig langt med hvis han skulle bevege seg ut av Norges grenser. Og så har vi et sitat til som sier at i ytterste konsekvens så gav de lavende forventningene seg til uttrykk for mobbing. Og at flere elever fortalte oss at de hadde en opplevelse av å bli mobba av de som ga dem undervisningen. Det et annet funn var at undervisningen ikke var godt nok tilrettelagt, og elevene ble ofte satt i oppsamlingsgrupper av barn med ulike behov, og at det var lite sammenheng mellom spesialundervisningen og den undervisningen som skjedde inne i klasserommet. Og det var vel ikke helt meningen. Så mange meldte om at undervisningen i klasserommet var for vanskelig, men undervisningen utenfor i spesialundervisningen var for lett. Så var det de sakkyndige vurderingene som etter vårt syn muliggjorde mye av denne praksisen. At de var veldig fokuserte på hva som var elevenes vansker, i stedet for å beskrive hvordan skolen kan jobbe bedre utifra hva det denne elevens styrker. Har vedkommende styrke i det verbale, så skal du jobbes via det, eller ta tak i det som positivt og bra, som du skal jobbes videre med. Så var det da, så vi disse sakkyndigerklæringene, vurderingene, vage beskrivelser av hva slags kompetanse de som skulle gi undervisningen måtte ha, og heller ikke noe annet enn kanskje stikkord om hvordan undervisningen skulle legges opp. Sist og ikke minst, skremmende lite medvirkning. Elevene opplevde å ikke være med på å medvirke i det hele tatt, og her nå tør jeg nesten ikke å snu meg, men dette en jente som hadde autisme, som dere vet, har behov for forutsigbarhet. Hun hadde da en uttalelse om at hun fikk spesialundervisning rett i ansiktet. Ingen forberedte henne på det, visste ikke hva som skulle skje. Den svikten som vi avdekket i den rapporten, det for de som lurer, ikke i tråd med barnekonvensjonen. Det at elevene må ha lærere som har høye ambisjoner på deres vegne, det en viktig forhold som forankret i artikkel 29, som jeg snakket om i sted, og det viktig å huske på. Min bekymring at spesialundervisningen ikke blir prioritert nok i alle kommuner, og det helt sikkert store forskjeller mellom kommunene, og det mange gode eksempler i mange kommuner, det så vi i vårt prosjekt, men det for mange hvor det går dårlig. Jeg var på et møte her i en stor landsdel, jeg vil ikke nevne akkurat hvor jeg var, men hvor det var masse kommuneledelse i forskjellige kommuner. Og da stilte jeg følgende spørsmål. Vet dere hvor mange i den kommunen dere som får spesialundervisning? Det gode rutiner i din kommune på hver eneste skole på hvordan denne spesialundervisningen implementeres? Dette noe av den beste investeringen dere kan gjøre i deres kommune, for at dere skal skape borgere som blir velfungerende og skattebetalere for de som opptatt av det, senere. Det var mange som så ned når jeg sa det, men jeg tror det veldig viktig å adressere dette til ledelsen i kommunen, at de skal ha oversikt om hvordan de oppfyller disse rettighetene. Det kan ikke være sånn, og sånn det i dag, og jeg ser også litt på første rad her, også i Oslo kommune, at det
litt avhengig av hvem som er rektor, hvem som er læreren din, og hvem som er PP-rådgiver. Sånn kan det ikke være. Det må være uavhengig av de personene du møter. Og det gjør at kommunen plikter å lage systemer som sikrer at alle barn på alle skoler i kommunen får den hjelpen de har krav på. En liten parentes til barnevernloven. Nå er det en ny barnevernlov på høring, eller var det i sommer, og der har man noen egne bestemmelser som nå, hvor man tenker litt på hvordan skal man ansvarliggjøre kommuneledelsen i forhold til hvordan det ser ut i barnevernstjenesten. Årlig rapportering. Sånn ser det ut. Så mange barn har dere under offentlig omsorg, så mange barn i fosterhjem. Dette er det dere har. Dette må dere styre etter. Dere må vite om dere bruker pengene riktig. Og det tenker jeg at man burde kanskje tenke litt tilsvarende også på dette feltet, og ansvarliggjøre de som faktisk sitter på pengesetten og kan gjøre noe med det. Ja. Det vi ser er jo at på noen skoler, så når man skal legge en lærekabal, så er det ofte de som har krav på spesialundervisning eller tilrettelagt undervisning som det ofte går utover, som da blir flyttet litt på i stedet for andre. Det vi også er bekymret for er at PP-tjenesten mange steder i landet ligger brakk, og at det er noen steder veldig underbemannet, og at dette arbeidet ikke prioriteres godt nok. Det er verdt å merke seg at barnekomiteens merknader i 2018 til Norge, de gikk akkurat på disse kommunale forskjellene. Da de vurderte om Norge oppfylte barnekonvensjonen, så kommenterte komiteen at de er bekymret for de store forskjellene mellom kommunene, og dette er en tilbakemelding som Norge gjentatte ganger har fått. Når det gjelder barn med funksjonsnedsettelse, så pekte komiteen særlig på at utdanningen til denne gruppen barn må bli mer inkluderende. Når det er sagt, når jeg nå har vært veldig negativ, så er det i hvert fall mye godt arbeid der ute også, men det er viktig å være klar over at både på kommunalt og statlig nivå, så plikter man å lage gode systemer. Det kan altså ikke være tilfeldig hvem som får god hjelp og hvem som ikke får det. Så videre til stortingsmeldingen. Regjeringen har nå i vår tatt tak i vår bekymring, men en rekke andres også bekymring om at vi ikke jobber godt nok med å hjelpe barn i forhold til å få riktig hjelp på skolen. Den stortingsmeldingen, den har kommet med en rekke gode tiltak, og sammen med vi nå også har fått, som dere sikkert kjenner til, en ny forslag til ny opplæringslov, som også inneholder veldig mye interessant på dette feltet. Skal jeg kort nevne noen av de grepene som gjøres i stortingsmeldingen, som jeg tenker at er viktig, og som jeg håper at det blir noen realitet av. De beholder retten til spesialundervisning, og at PPT skal være et uavhengig sakkyndig organ. Når jeg begynte å jobbe som barneombud, så fikk jeg først høre at man vurderte å ta vekk retten til spesialundervisning. Så tenkte jeg, ville man gjort noe tilsvarende for voksne? At hvis man hadde kjempekø og kjempevanskelig helsehjelp til voksne, ville man tatt vekk retten til helsehjelp? Hvis han svarer nei. Så det å ta vekk en rettighet for en sårbar gruppe, det tenker jeg ikke er noe god vei å gå. Så det er jeg veldig glad for at vil bli beholdt. Så stilles det tydelige krav til kompetansen hos de som underviser, og krav til hvilke oppgaver PPT skal ha. Det meldingen også er tydelig på er at det ordinære undervisnings- eller opplæringstilbudet må styrkes, og at det må gjøres noe med skolens plikter til å tilrettelegge også innenfor det ordinære undervisningsopplegget. Og at det da eventuelt ser på muligheten for å utvikle noen delplikter på dette området. Det vi også er glad for er at intensivopplæringen bør gis i flere fag og flere klassetrinn, og at opplæringslovsutvalget nå også har kommet med dette med delplikter og forsterket opplæring til alle elever. Gjør man det bedre, så kan det jo være at det er færre elever som trenger en utredning eller trenger da spesialundervisning. Når det gjelder PP-tjenesten, så mener vi at den må styrkes og at den må komme tettere på eleven. Og det er også en del av denne stortingsmeldingen. Vi har syntes at det har vært et paradoks at elever som trenger, at det er bare elever som trenger spesialundervisning som får hjelp fra PPT, men at PPT med sin kunnskap også burde være inne og guide skolen for å tilrettelegge med gode undervisningsopplegg, slik at færre trengte spesialundervisning.
Så vi glad for at stortingsmeldingen også sier noe om tjenestens mandat, om at det også skal kunne gjelde da den ordinære opplæringstilbudet. Det vi opptatt av at sakkyndigarbeidet må kvaliteten heves, og at det viktig at sakkyndigarbeidet en kontinuerlig prosess, og at PPT og skole bruker tid til å samarbeide med barnet om innholdet i den sakkyndige vurderingen. Og at man da bruker tid på å prøve ut ulike tiltak. Jeg var ute ved en skole i min kommune her forleden, hvor det viste seg at vedkommende som ga spesialundervisning aldri hadde sett sakkyndig vurderingen. Ante ikke hva som sto der. Klart at da har ikke den skolen systemer for spesialundervisning. Det rimelig åpenbart. Så det skjer i dag. Den sakkyndige vurderingen må som sagt være et levende dokument som eleven også får et eierskap til, sammen med individuell plan. Og individuell plan så må det settes mål som konkrete, litt kortsiktige og ikke alt for langt fram for å motivere eleven. Så jeg opptatt av at kompetansen og bemanningen i PP-tjenesten, den må vi ha et kontinuerlig fokus på. Regjeringen de foreslår ikke i stortingsmeldingen noen krav til hvordan kommunene og fylkeskommunene skal organisere PP-tjenesten, eller hvilken kompetanse de skal ha. Jeg mener at vi må ha et regelverk som sier noe om hvilken kompetanse skal det være i PP-tjenesten der ute, og hva skal være bemanningen. Det jeg tenker et viktig styringsverktøy for staten i det arbeidet som nå skal gjøres. Så regjeringen opptatt av at det skal være et spesialpedagogisk kompetanseløft, og det veldig bra, og det støtter vi fullt ut. Det skal må mer spesialpedagogisk kompetanse inn i skolen, og vi må ha slutt på at ufaglærte gir spesialundervisning, eller at faglæreren ikke vet hvordan han skal kjenne igjen utfordringer hos eleven. Du må ha nok kunnskap hos læreren til å se tegnene til når skal de be om hjelp, og når trenger de ikke be om hjelp. Så det vi opptatt av at hvis det skal bli en helhet til dette, så må det være også spesialpedagogisk kompetanse som må være obligatorisk i lærerutdanningen. Jeg ble litt overrasket, må jeg innrømme, når jeg så at det ikke var det. Men tenker på at det nå et femårig løp, og at det ikke ligger der. Jeg nok... Hvor mange minutter har jeg igjen? To? Ja. Jeg kan bare kort oppsummere bekymringene videre, og det dette med hvordan man nå skal gjennomføre dette kompetanseløftet med å flytte kompetanse fra Statped og ut til kommunene. Det må jo være en tanke bak det, at ting skal bli bedre og ikke verre. Da må man faktisk vite at barn får hjelp i den enkelte kommune, som de tidligere fikk hos Statped, det må de kunne få i kommunene nå. Det må staten være sikre på før de får ut av disse endringene, og de må også følge nok ressurser med, som gjør det mulig med et reelt løft ute i de kommunene som nå får dette ansvaret. Og da tenkte jeg, når du allerede står der, så tenker jeg at da skal jeg avslutte. Så tenker jeg at det som jeg vil invitere dere til, og håpe at dere gjør, som sitter på masse kompetanse, om forhold til hvordan man hjelper barn best mulig, i den prosessen som kommer nå med stortingsmeldinger, opplæringslov, bidra. Bidra i samfunnsdebatten. Vær med, fortell. Hvor det skoen trykker i deres kommune? Hva det som ikke fungerer? Og hva det viktig at vi gjør bedre? Hvis ikke dere ytrer dere, så blir det ikke bedre. Jeg skal gjøre mitt, men jeg trenger bidrag fra alle. Takk for meg. Tusen takk til deg, barneombud. Jeg hadde blitt bekymret hvis ikke du var så tydelig og klar og påpekte det som utfordringene som du Så det skal gjøre vondt når du møter politikere, beslutningstakere og sektoren som skal ivareta barna, ellers så får vi ingen endring. I dag var du forbildelig, og jeg tror Sverre, som har vært på skjerm her før i dag, hadde vært veldig fornøyd med sin representant i dag. Så tusen takk. Takk skal du ha. Og gjør vi sånn.